Hei! Nå skal jeg prøve å forklare noe til deg som er nesten helt uforståelig. Jeg skal snakke litt om det å kaste stein i vatten, om løsningen på kreftgåta, om hvordan vi kan forhindre cyberangrep en gang for alle. Det handler om den verden vi aldri ser, men som er hele tiden. Nemlig verden til de aller minste byggeklossene i universet vårt. Vi fysikere kaller de kvantobjekt. Og for disse ørsmå kvantobjektene, så er det andre spilleregler som gjelder. Det er nesten slik at de får superkrefter. Knapt noe er mer håndfast enn en stein. Hiv med den, så kan du følge den gjennom lufta, og så treffer den vannflata på en helt bestemt plass. Som fysiker vil jeg si at steinen oppfører seg som en partikkel. I vattnet derimot, det får vi bølger. Og bølgene, de oppfører seg på en annen måte. De er ikke like handfaste. Bølgene er på et vis på mange plasser på samme tid. Ja, bølger og partikler, de oppfører seg forskjellig. Men her kommer det som er kvanterart. Når ting blir smått nok, så kan partikler oppføre seg som bølger, og bølger som partikler. Og partikler kan være både partikkel og bølge på samme tid. Dette er nok så ubegriplig, men det er jo fantastisk. For det er andre lover som gjelder for disse bølgepartikkelbølgene. Ja, de oppfører seg på en besynderlig måte. De kan gå gjennom vegger. De kan være på flere plasser på samme tid. Og så finnes det en form for supertvillingpartikler som er uløselig knytt sammen gjennom tid og rom. Greier med å utnytte kvanteteknologien sine superkrefter, så kan vi løse problemer som er helt umulige i dag. Fordi en kvantedatamaskin, den tygger seg ikke gjennom problemer bit for bit som dagens datamaskiner. Men de løser heller hele problemet i ett kjempestort jafs. Kvantedatamaskiner kan derfor gi oss datakraften til å finne nye medisiner og vaksiner, slik at vi kan knekke kreftgåta, demensgåta og andre helsegåter. Eller kanskje til og med løse klimakrisa. Kvanteteknologien kan dessuten lage uløselige koder. Med en gang noen prøver å hacke, knekke og bryte seg inn, så endrer kvantekodene seg automatisk. Og vips, så vil det være slutt på cyberangrep. Dessuten så er kvanteobjekter så følsomme at om vi putter deg inn i en sensor, så kan vi måle signal vi aldri har klart å måle før. For eksempel fra inne i hjernen, eller fra inne i jordas indre. Ja, det er enorme muligheter i disse ørsmå kvanteobjektene. Og akkurat nå tenker vi store steg mot det å få til å bruke kvanteteknologien sine superkrefter. Ja, jeg tror at kvante, det kommer til å endre fremtiden.